Jeg er ute på en liksom, liten feiring hjemme nå, så vi får se om jeg klarer å dra ned på torsdag. Sarpsborg 08-magasinet gitt til deg i samarbeid med Bertil Osten Sarpsborg og læreplassjegerne i Viken fylkeskommune. Se på spilleren. Classy. Elitseriedebuten fra start kom mot Ålesund. Det gikk jo ikke helt sånn som vi ville, men hvordan var følelsen kort tid på å forberede seg og alt? Det var moro. Det var... Tre ikke så lang tid på å forberede meg egentlig. Tok det på sparket, så gikk det sånn det gikk. Veldig kjedelig at vi tappte selvfølgelig, men vi tar på Molde. Lite å gjøre med dem som sitter der. De er jo utagbare, mer eller mindre. Men vi skal bare vri om vi nå, og så skal vi ta imot Molde. Hva er det som skal til for å holde nollene og slå dem? Nei, forsvarsspillet må være på topp, holdt jeg vil si. Og så at vi spiller vårt spill. Da, når vi spiller vårt spill, så er vi... Ja. Da er vi beste liga, for jeg er ærlig. Så får jeg sørge for å holde tett bak det. Og du fortsetter med det som du er god på, å gå ut på alt og plukke ned og være sjef bak det? Ja, det stopper ikke elitserien, altså. Det er så deilig å høre, men først så skal du ha din første... Altså, du fikk jo din første nolla i eliteserien i Bergen, for så vidt, men du ble byttet inn der og fikk noen minutter, men den første nollaen, den er viktig, og den kan like gjerne komme nå på torsdag mot Molde. Den skal komme på torsdag. Det ikke noen tvil. Den skal jeg gjøre alt for å... Eller vi skal gjøre alt for å holde nullen. Så jeg får feire litt samme forsvaret. Jeg er ute på en sånn liten feiring hjemme nå. Så vi får se om jeg klarer å dra ned på torsdag. Det hadde vært så sykt ærlig. Lykke til på torsdag da. Tusen takk. Thank you. Det er veldig viktig egenskap å velge å kunne si nei. Vi tar en testrunde først. Lærer for en dag. Ja, det er en bra erfaring, vet jeg. Veldig fin klasse vi har fått, så... Vi får se hvordan dette går utover, om vi klarer å holde kontroll på det. Fortell litt om hva vi gjør for det nå, Steff. Ja, nå er vi ute på skolen, og ja, skal prøve å inkludere alle i klassen, og ja, prøve å liksom lære dem hva som er viktig da, i et skolemiljø og på et fotballag, og trekke litt sammenligninger da. Det er jo på en måte et klasserom, det er jo, de er jo lagkammerater de også på en måte, så skal vi leke noen leker og se om vi klarer å holde det. Fotballspillerne, og kanskje litt mer om hverandre samtidig som de vet om fotballspilleren. Andre vet litt mer, og andre vet litt mindre om fotballspillerne. Og så synes jeg også det er veldig gøy å besøke. Så har de snakket litt om at man må ta noen valg når man skal bestemme seg for ting, og litt om at man må være snill med de menneskene rundt seg. Har de ikke snakket om det også? Jo, du må ofte... hvis noen er rundt deg og du er sinnet, da må du velge om du er sinnet og så tar du ut på dem, eller ikke tar ut på dem, sier du. Jeg ville valgt å ikke ta det ut på dem, fordi jeg vil ikke gjøre hvems dag verre hvis de også har en litt dårlig dag. Og det vil kanskje også, selv om en litt dårlig dag, men så kan jeg heller i stedet for si hei, og så kan det kanskje forbedre dagen min og den personens dag bedre. Vi var sånn som dere er nå, veldig sammensveiset av klasse, og så begynte vi på ungdomsskole, helt ny skole, og begynte i mange forskjellige klasser. Vi skal reise rundt til femteklassinger i distriktet og fortelle litt om Lions og hva de står for. Det er et program som heter Mitt Valg. Så der har vi hatt et kurs, og så skal vi inn og fortelle litt om det da. Og snakke om litt erfaringer vi har hatt fra det litt inn i fotballen og sammenhøpning. Så det er veldig viktig, og det virker som at ungene synes det er givende at vi er her, så det er bare moro. Dette er vel det man kaller meningsfylt. Det er veldig meningsfullt, og så er det selvfølgelig veldig gøy å være rundt når unge er så blide, og de er med på leker og forskjellige sånne ting. Så det er viktig jobb først på det. Det er viktig å ha fokus og høre hva den andre sier. Spørsmålet her først. Jeg synes det er veldig bra, for man må ta forskjellige valgmiljøer. Hva er det som var ekstra viktig, synes du, av det Steffen og Magnar sa til dere? Kanskje de valgene. Så er det ikke sånn at det er mange viktige valg i livet, og at man må... At for eksempel hvis det er noen som har tatt et viktig valg, men man ikke vet om man kan si det, så er det viktig at man ikke må gjøre det da. I denne uka av magasinet kan du vinne en Våranboll t-skjorte. Alt du trenger å gjøre er å skrive i kommentarfeltet nettopp. Våranboll!
Hei, jeg heter Julie Stafne Gustad og spiller for Sarpsborg 08. For å utvikle klubben min, så må vi la nye og unge spillere få slippe til. Det samme gjelder for lokale bedrifter. Nye talenter må få sjansen til å kunne vise seg frem. Det handler om at noen tør å satse på deg. Jeg oppfordrer alle lokale bedrifter til å gi nye talenter en mulighet. Lukk opp ditt sarphjerte og ta imot et nytt talent. Kampene kommer tett i tett, Magnus, så vi har ikke tid til å legge oss ned og synes synd på oss selv, selv om det blir et tap på overtid. Hva vet vi om Molde når de kommer på besøk? Ja, det vet vi nesten alle at det er et veldig godt lag. Samtidig så har vi en god känsla från förra året när vi vann hemma här. Då, så att, vi ser fram emot den kampen och eftersom vi blir lite skuffat sist så är det bra att kamperna kommer tätt. Det är lite sånt typiskt att vi går väldigt i källaren. Vi supporter där när det blir ett tap på overtid. Vad för något positivt var det att ta med sig ut från Ålesund-kampen? Jag tror alla som var här såg att vi i första 20-25 minuter så borde vi kanske ha skårt 2 eller 3 mål. Och då hade ju den här kampen varit död. Men det gjorde vi inte och det får vi försöka ändra på och försöka ha en längre period i kampen där vi dominerar som vi gjorde i början mot Ålesund. Och då är det bara dejligt att revanschen kan komma bara någon dag efterpå när kampen kommer till. Då ska Molde få unngjelde på torsdag då. Det hoppas vi verkligen. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertelo Sten Sarpsborg og Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune.